Vi er klare for jaktstart, vi, under ganske krevende forhold her da i Kontilahti og de finske skoger, hvor det er rundt 0 grader og ikke så rent lite luftfuktighet, og det er vind, Ola Lunde, og det må jo være krevende å ha din jobb i dag også. Ja, det har jo hatt verre forhold enn akkurat i dag, men det er en del vind, ja, og ikke så mye på de første skiven, så det er en klar fordel å være på de, ja, skive 1, 2 og 3, så er det mer vind ut i feltet her. Kommer litt vind fra venstre, og så kommer det ned litt av yr. Og så er det litt sånn lett regn, og det gjør, tror jeg, bare er bra for skiføret, enda raskere føre. Ja, vi så et glimt av brødrene Bø sammen i skiftesonen, og de har gode utgangspunkt, som dere ser. Det er Tarjei Bø som har det beste utgangspunktet. 14 sekunder starter han foran tyskeren Pfeiffer. Johannes Thingnes Bø ut som tredje mann, 29 sekunder bak, og Norge har jo flere å spille på. Erlend Bjøntegård med start nummer 5 er 44 sekunder bak. Johannes Dahle med start nummer 7 er 51 sekunder bak ut. Mens Vetle Sjåstad Kristiansen har start nummer 15, 1.03 er avstanden opp til teten. Der, et 12 er det opp for Sturla Holm Lagreit, som har startnummer 22. Så er det noen spennende navn. Loginovs navn ser vi her. Vi ser Jacquelin, som faktisk da har det røde startnummeret, for han vant verdenscupen i jaktstart forrige sesong, ble jo verdensmester på jaktstart. Det er løpere her som kan gå seg opp veldig mange plasser med et vellykket renn, og kanskje særlig under litt krevende forhold, så kan vi forvente oss at det blir noen endringer underveis. Det var forløsende for Tarjei Bø å få en verdenscupseier igjen. Det er jo ingen tvil om det, Ola. Hvordan så det ut på innskyting med herr Bø senior? Går det an å si det? Det blir litt vanskelig. Den eldre. Ja, Bø Tarjei, den var bra den som vanlig. Han er jo en fantastisk god lineskytter, en av de beste i verden. Og han skjøt faktisk en 3-4 serier, da, mest bare for å bli kontroll på den eventuelt vinden som kom, og han er godt innskutt. Og skjøt også to meget gode stående serier, så det var ikke så mye nerver på innskytting i hvert fall. Det høres veldig bra ut. Han har jo da endelig nådd 10 verdenscup-seire. Og så får vi se om han klarer det han klarte i Hochfilzen tilbake i desember i 2010. Da vant han jaktstart med start nummer 1. Hans eneste verdenscup-seier på jaktstart, faktisk. Men Arnt Pfeiffer, han er ingen smågutt. Har også 10 verdenscup-seire. Vant jaktstart her i 2017. Det var hans siste ordinære verdenscup-seier, men han har ikke ligget på latsiden av den grunn. Han har både OL og VM-gull etter det. Så er det Johannes Thingnes Bø. Trenger vel ikke så veldig mye nærmere presentasjon, annet enn at han leder verdenscupen sammenlagt og står med 49 seire før dagens renn. Benjamin Weger fra Schweiz står uten seire, men viser gryende form. Begynte å gå litt i samme situasjon som Weger. Weger har vært med litt lenger da. Og så er det en ringrev her med start nummer 6. Hva kan Jakob Falk få til med det utgangspunktet han har, Lunde? Ja, det er jeg veldig spent på. Har jo hatt en fantastisk bra sesongstart. Har jo trøblet et par sesonger, men er jo en helt fantastisk skytter da. Han har skytt jo raskt og veldig bra, og er god i vind. Benedikt Doll. Og Martin Ponsaloma er litt bak rekken, nummer 8 og 9. Svensken har fått en flott start. Jeg synes også at tyskerne har fått en litt oppsiktsvekkende god start, egentlig, for de er ikke kjent for å være best i åpningshelgene akkurat. Så jeg tror det kan bli ganske bra utover for Pfeiffer, Lesser og Dolle. De må stole på de har stolt på i noen sesonger. Tarjei har vært med i mange år, vant verdenscupen sammenlagt for 10 år siden. Var han en komet, kom jo inn på den store scenen i OL-sesongen 9-10. Han fikk tidlig beskjed om at du skal gå OL-stafett, og alt var rettet inn på det. Det ble et flott gjennombrudd. Siden har han vært der, men sykdommen har ødelagt en del. Så har han vært for dårlig på standplass på stående skyting. Det er jo en utfordring det også. Særlig på disse løpene med 20 skudd og dueller, jaktstart og fellesstart, så har det vært litt utfordring. Vi kan komme litt tilbake til det etter hvert. Arnt Pfeiffer ut som neste mann. 14 sekunder bak. Viste fin form på sprinten. Og blir en skummel utfordrer for brødrene Bø. Her står yngstebror Johannes.
som jakter sin 50. Verdenscup, ja, ikke verdenscupseier, seier på øverste nivå. Det blir litt rotet uttrykk dette her, men det altså sånn at hvis vi skal regne likt for alle, så står Ole Einar Bjørndal med en del OL-gull som også teller I verdenscupen. Og så står han med et som ikke gjør det, og for å få dette til å henge sammen så bruker vi uttrykket seire på øverste nivå. Bjøttegård I gang, det også Johannes Dahle. Så ser vi Vetle Sjåstad Kristiansen stå der med start nummer 15. Bør ha ambisjoner om å gå seg godt opp, både fordi det jaktstart, noe Vetle trives bra med, og så det ikke minst litt fastere forhold I løypa I dag. Ja, da, det klart bedre forhold. Det også raskere føre. Det... Stølleholm Greid I gang med start nummer 22. Han har jo vist seg som en glimrende skytter, men litt nedtur da med bom på sprinten, både på liggende og stående. Så det jo sånn at hvis han skyter 20 treff, så kan sluttresultatet bli veldig, veldig bra, og det har han jo vist at han kapabel til å klare. Ja, og så gikk hun et meget godt langrenn på sprinten. Han var 11. beste 39 sekunder bak, så det var oppløftende. Og står med verdenscupseier. Det jo ganske utrolig den åpningen Norge har hatt I verdenscupen for herrer. Her kommer Tarjei Bø, og han altså tredjemann som vinner renn denne sesongen. Så Norge står med 3 av 3, men det tre forskjellige vinnere. Sturla Holm Leigreid, Johannes Tingnes Bø og Tarjei Bø har hver sin seier etter tre renn. Ja, et par stykker til punktet Arndt Pfeiffer, så han har ikke tatt inn noe. Ja, vi ser jo at det fastere forhold der nå mot det var her I tidligere løpet. 29 sekunder bak var Johannes. Pfeiffer liker disse forholdene her bedre enn å gå på løse forhold. Han ganske stor og tung. Ja, og som nevnt, han har gode minner her fra Arndt Pfeiffer med seier her I 2017. Og god åpning for Johannes som har tatt inn 4,5 sekunder på storebror. Benjamin Weger kommer til passering. Ser også ut som en veldig sterk åpning for Weger og Bjøntegård. Du verden. Se på Erlend Bjøntegård. Var 45 sekunder bak. Det 39 sekunder nå. Ja, da får åpne knallart. Han har jo trøbbel gjerne på den første kilometeren der, men nå I dag det skikkelig bra fart. Ja, det var veldig sterkt og bra åpning også av Jakob Fakar kommer Vetle Sjåstad Kristiansen. 57 sekunder det nå. Det var 1.03, så han også åpner veldig sterkt. Det jo gjerne litt lettere å sette fart når man kommer I feltet. Å være den som går alene foran ikke nødvendigvis en fordel. Og så husker vi også fra sprinten her at Tarjei Bø begynte rolig, og så etter hvert kom veldig fort inn I det. Og nå han I sitt yndlingsterreng, Ola. Ja, det en padling. Han jo fantastisk bra der. Det en av verdens aller beste I padleteknikk. Så husk på det at når det kommer noen løper, det løper så har de kjørt I spor en del og fått litt blankere forhold, som gjør at det kanskje han tar inn på Tarjei litt. Men det ser jo veldig bra ut det han gjør her I bakken nå. Så Johannes bak det. Han må vel kanskje være litt tettere på Pfeiffer. Ja, han hadde I hvert fall tatt inn på både Pfeiffer og Tarjei innledningsvis her. Vi ser Bjøntegård lenge bak, og også der I bunnen av bakken, Johannes Dahle. Ja, 22 bak nå da. Ja, da tar inn ytterligere et par sekunder. Pfeiffer og Tarjei Bø, de holder akkurat samme fart gjennom denne runden. Det var jo 14 sekunder ut fra start. Bjøntegård var 39 bak og har 39 sekunder opp til Tarjei Bø nå også. Dahle, 43 sekunder han bak nå. Det var 51 ut fra start, så Johannes Dahle. Han går en veldig sterk åpningsrunde. Ja, han gikk jo sammen med Fonsuloma da, som hadde beste langrennstid på sprinten. Ja, for en sesong Fonsuloma har hatt I løypa så langt. Her kommer Sjåstad Kristiansen, 56,5 sekunder. Samuelsson skal vi følge med på. Det var 1,03 bak. Han går jo hardt I åpningen her og nå. Samuelsson tok jo sølv på jaktstart I OL med litt bedre utgangspunkt enn han hadde nå, men han I gnistrende form, så han må vi absolutt være obs på. Vi så et glimt av start nummer 30 på vei opp bakken. Kantafi Omaye, en av dem som kan være kapabel til å skyte 20 treff og kanskje gå seg helt opp på pallen. Han allerede oppe på 23. Plass, og han et 22 bak, har gått inn 4 sekunder på Tarjei Bø. Til det punktet, men Tarjei jo lenger fremme, og han klar for skyting. Ja, han det og får fine forhold. Helt lik vind som han hadde på innskytting. Ser litt løft I vimpelen, da kommer litt skrått bakfra fra høyre.
Du har vært en av verdens aller beste liggende skyttere. Så Pfeiffer inne her også. Og Johannes. Bare bommer høyre første. Kanskje litt mindre vind da. Og treff høyre. Pfeiffer skruer. Og ny bond høyre. Nå blåser det mer. Ja, får en vanskelig start her, Tarjei. Liten tid kan bli jo litt usikker her nå da. Han treffer der. Og ny bond, tre runder. Se på Arne Pfeiffer. Ja, Pfeiffer bomper på det siste skuddet. Ja, Johannes tre treff da. Ja, skal han ta ledelsen her. Og så blir mer vind. Ja, treff venstre på Johannes. Ja, han venter på den vinden der. Og treff ved kant venstre, heldig der. Det bra gjort det av Johannes Tingnesbø. Han skyter fullt, og han tar ledelsen. Og får en ganske klar ledelse også. Kan Johannes Dahle følge ham her, og Bjønte går også godt i gang. Ja, Bjønte går tre treff her nå. Der greide Kristiansen også inne. Litt tid på Bjønte går. Se på Johannes Dahle. Og Bjønte går fullt hus. Fullt hus på Johannes Dahle. Fullt hus på Bjønte går. Vi har Kristiansen i gang med en bom og tre treff. Ja, bom over. Vi har Lægreid i gang med tre treff. Og fire. Og Sturla Holm Lægreid vil få en fin plassering ut der, for han skyter fullt. Ja, det gjør også Samuelsson. Ja, Vettel fikk da en runde på sin serie. Ja, det Johannes Tingnesbø foran Arne Pfeiffer. Bjøntegård, Fak, Dahle, Hofer, Kertsmar, Detjeu. Det de åtte første som har gått ut, så kommer Samuelsson, som har gått seg opp da fra 18. til 9. Chaklet er inne nå, verdensmesteren på jaktstart, og Loginov er inne, men han bommer. En gang kommer Tarjei, og da ned fra 1. til 15. plass. Det var en tøff start for ledende Tarjei Bø, men det vanskelig vindforhold i dag. Jeg tror ikke man skal gi opp håpet om en pallplass, selv med tre runder på første skyting. Nei, det bare kjempe på, for det blir tøffe forhold her på stående. Det kom noen skikkelig kuler på den første serien her nå. Virket som at Johannes Tingnesbø oppfattet underveis i serien at her ble det mer vind. Han stoppet litt opp før det fjerde skuddola. Ja, han gjorde det og skjøt da en treff venstre og er heldig på siste med en kant venstre da. Men treff er treff. Skjøt en god serie. Låg treff første, så to midt i og så litt venstre treff. Ja, her kom en av verdens beste liggende skyttere veldig skjevt ut. Ja, han gjorde det. Overraskende ser vi. Trodde Pfeiffer skulle skyte fullt igjen når det skjedde, men han fikk en bom han også. Arne Pfeiffer som aldri har vunnet verdenscuprenn med 20 skudd hvis han har bommet. De gangene han har vunnet så har det vært med 20 treff. Så da må han bryte en statistikk om han skal vinne i dag, men han er jo nærmest Johannes Tingnesbø ut fra første skyting her. Ja, det var en hårfin bom på høyre siden av Pfeiffer, og det var liksom litt overraskende. Jeg klarte ikke å lese det helt, for det var ganske likt det de hadde på innskytning, følte jeg da. Er nok ikke i sin aller råeste langrennsform for tiden Johannes Tingnesbø. Det er vel bare å innse det egentlig, når vi ser langrennstidene fra de første sprintene her, sammenlignet med hva han har levert i foregående sesongene. Den første sprinten var jo bra da, men han var veldig tung på sprint 2. Han går bedre enn Pfeiffer her og har økt med 3 sekunder. Kommer Erlend Bjøntegård. Hadde vært morsomt om Bjøntegård og Dahle kunne kjempe hele veien inn her om pallplasser. 21 og 22 sekunder bak. Da går de omtrent som Johannes Tingnesbø, mens Jakob Fak ikke er i nærheten av å følge de to norske. Og har gitt bort en del sekunder og er på 5. plass nå, mens Samuelsson vil opp og fram. Og går fort og har tatt inn 4 sekunder fra skyting. Ja, det var voldsomt. Ja, legger det bra på 10. plass her nå. Kommer Tarjei Bø og får et utgangspunkt hvor han ikke har noe valg. Han må bruke krefter på hver eneste runde. Og er 47 sekunder bak her og har vært i litt trafikk, men har likevel tatt inn 1 sekund på broren sin. Ja, vi hadde Vetle Sjåstad Kristiansen på 17. plass.
32 sekunder bak. Han hadde gått så opp fra 19. Og tatt inn 6 sekunder på teten, så han har gått voldsomt I lettterrengen til det første passeringspunktet. Nå kommer Johannes Thingnes Bø opp til neste passering. Norske duoen han går fort ned, han går veldig bra. Ja. Ser veldig bra ut av dit før Bjønte går Dale, synes jeg. Først Beifer som på vei mot passeringspunktet, men Johannes Dale han tar ansvar I bakken her. Med Bjøntegård like bak, flott åpning av disse to. Synes han ser utrolig innbitt ut her, Johannes Dale. Han bra, Bjøntegård også. Det imponerende han gjør nå I løpet. Så ropes skrumeldinger til de norske. I hvert fall til Bjøntegård der hørte jeg, men jeg klarte ikke helt å oppfatte hva som ble sagt, Ola. Nei, jeg hører ikke den lyden der. Nei, jeg vet det, men ville du gitt han noen skrumelding ut fra det du så? For å være helt ærlig, så så ikke den serien også. Nei, du valgte noen andre, du. Ja, jeg så ett skudd på Bjøntegård, og så så jeg Dale resten, så ja. Vi klandrer deg ikke for at du ikke kan se på flere samtidig. Det ville vært imponerende. Kristiansen på 17. plass, 52 sekunder bak her. Sterk norsk laginnsats på sprinten gjør at det mange som kan få bra plasseringer I dag også. Chaklé har gått så opp til en 22. plass da, ser vi. En vi forventer kanskje skal bli denne mannens store rival I sesongene som kommer. Jamfør praten I studio før start her. Kanskje særlig på denne type løp hvor det blir dueller. Ja, Johannes på tur inn her da, får ja, omtrent samme vindforhold som han holdt på første liggende. Ja, kommer ganske mye bak ifra akkurat nå. Han kikker litt på vimpelen når han gjør seg, går inn her nå. Trøbler jo veldig med liggskytinga da I høst og sesongoppkjøringen. Han har jo vært bra så langt I sesongen, det som teller. Han gjorde vel noen siste justeringer inn mot sesongen, som har reddet sesongstarten ganske bra for Thingnes Bø. Men låg treff. Bra. Se på de norske her. Låg treff. Ja. Bra da! Det ikke så lett å ha med å gjøre nå, Johannes Thingnes Bø. Pfeiffer begynner med en bom. Da det bra I gang her. Dale kan treffe høyre. Bjønte går bom på det tredje dessverre. Dale treffe høyre. Ja. Og kan treffe høyre. Bjønte går en runde. Går dette for ja, da. Dale? Ja, det gjør det faktisk. Han jakter sin første pallplass I karrieren, Johannes Dale. Og han I posisjon etter halvskutt løp her. Men stående skytingen, det en utfordring normalt. Sturre Holm Lægreid har bommet her en gang. Det har ikke Tarjei Bø gjort. Men Kristiansen bommer på det siste. Ja, det blir litt for dårlig da. Johannes Thingnes Bø foran Johannes Dale. Vi kunne jo prøvd å få opp Johannes Kyn her også. Så hadde vi fått Johannes på pallen over hele linja, men han for langt bak. Hofer på tredje. Fak, Samuelsson, Pfeiffer, Tarjei Bø, Erlend Bjøntegård. Ja, de fortsatt I pallkampen, de to. Benedikt Doll på niene, så det et lite gap ned til tiendeplassen til Kertzmar. Men se på Chaklé med to ganger fullt hus, så han allerede oppe på en 11. plass. Sturland Lægreid nummer 12. Sjåstad Kristiansen på 15. plass. Seks norske blant de 15 beste. Der var Kyn på 16. plass. Her har vi da ferien til Johannes. Det ikke så veldig sånn maskinmessig det han gjør på liggende for tiden, men han treffer. Nei, men han bruker tid og veldig nøye på å gjennomføre gode avtrekk. Han vet, der skyter han 10 blanke treff her på ligg, så vet han at han ikke så mange som bedre enn meg. Og det gjør han her, ser vi. Så vil han nok skyte raskere utover I sesongen, han får litt mer selvtillit. Ja, dere ser lista nederst på skjermen. Tarjei Bø nummer 7, Erlend Bjøntegård nummer 8. Chaklé har et veldig bra løp på gang.
Men over en strafferunde har han ut fra skyting nummer to. Johannes Tingnes Bø til Johannes Dahle som var på andre plass. Og da kan vi snart begynne å tenke på tallet 50, Ola. Ja, vi kan det, men jeg skal gjennomføres. Til, jeg skal gjennomføres. To gode strandserier, og det kan variere litt på forholdet her, også for det kommer noen vindkul innimellom. Har vunnet en jaktstart i kontolagt tidligere. Kan han minne om det da, Lunde? Husker du hvordan det gikk på siste stående da? Han vant. Ja, hadde ikke han tre runder? Fire runder? Nei, ja, fire var det, ja. Jeg tror det var tre, men ja. Da var han langt foran, ja. Han var heldig med den. Fak henger med Råseve, så Fak blir skummel, tror jeg. Det vel en, den kanskje den beste skytteren av de som i feltet der da, på stående. Tappen er med til to over kulen der. Sliter i dette partiet her med å henge på de andre, Jakob Fak. Det en tendens fra runde til runde. Tarjei og Erlend Bø og Bjøntegård nummer 6 og 7, 37 sekunder bak. Pfeiffer ikke fått en drømmestart. Doll på plassen bak ham. Tyskland på 8. og 9. Ja, Sjakel på 10. da, ser vi. Ja, vi har ikke snakket så mye om Samuelsson, men han oppe og snuser på pallen og har en gnistrende langrennsform, i likhet med Ponseloma, som går i ryggen på Sturla Holm-Lægreir her. De har med seg Vetle Sjåstad Kristiansen, som har gått seg en plass opp. Ja, Samuelsson har vært meget solid på trening i svenske laget, klart det beste, og tatt store steg skyttemessig, rapportene fra trenerteamet. Et par sekunder hadde han tatt Johannes Tingnes Bø til Johannes Dahle, men skal vi forvente at det kanskje blir enda mer nå til passering 6,8. Ja, Dahle, han går noen spennende minutter i møte, du. Aldri vært på pallen, hadde en fantastisk sesong i fjor, men pallplassen manglet. Ja, svakheten altså er jo da stående skyttinga da, som han var ned på 70-83% på stående i fjor. Tror han må skytte 9 treff her, skal han ha noen sjans på pallen. Og det raske herrer som går i ryggen på Johannes Dahle bak der. Lukas Offer og Silversebbe. Sebastian Samuelsson. Ja, men det ikke noe små, dårlig fart på Dahle her, eller? Nei, det knalltrykk. De taper et sekund til Johannes Tingnes Bø. Kommer Tarjei. Solid både av Tarjei og Bjøntegård, synes jeg. Er det. Ja, det kan skje store ting på stående her. Ja, det skal godt gjøres å skyte 10 treff under disse forholdene, skal det ikke det da? Jo, men akkurat nå var det plutselig litt bedre forhold. Nå er det nesten vindstil akkurat her nå, men det varierer jo hele tiden. Ja, Sjakla prøver å få litt fastere forhold på vei opp bakken der, ser vi. Han 56 sekunder bak på en 10. plass. 12. og 14. på Lægreid og Sjåstad Kristiansen. Og de går bra. Taper et sekund til lederen som heter Johannes Tingnes Bø, og som vel straks inne til den første stående skytingen. Jeg ser han på tur inn her nå, svinger inn. Det ser vi på bilden her også. Straks inne på standplass. Under akkurat nå. Fine farer. Men det skifter hele tiden. Ja, nå er det jo nesten helt vindstille her i det Johannes kommer inn. Jobber veldig med ståskyttingen sin, da blir det bedre i vind. Her får de en test i dag. Veldig bra, ser vi. God treff. Og en bom høyre, ser vi. Dagens første. Ja, midt i. Ta den nå da. Ja da, treff høyre. Ja. Ja, Norge har 3 seire på 3 renn med 3 forskjellige løpere. Skal Johannes Dahle bli den fjerde? Ja, fine forhold. Nesten helt vindstille nå. Enda bedre forhold. Eller Bjøntegård. Dahle treffer Lort første. Ja, Samuelsson i støtet her. Treff høyre. Ja. Dahle nå får en grob om høyre. Sebastian Samuelsson glimrende, men også... Og fullt. Ja. Og Dahle, en runde. Ja da. Og Tarjei Bø fullt hus, er tilbake i pallkampen. Med en runde på Dahle og Bjøntegård. Lægreid og Kristiansen inne nå.
Skulle ha tre treff der nå. Og midt I på det fjerde. Og fullt hus på Sturlholm, det greit. Ja, fem mann. Og Vettle har... Fullt hus, ja. Bra. Fem mann innenfor 16 sekunder, det spennende dette her. Og verdensmesteren på jaktstart har ikke gitt seg. Jacquelin har gått seg opp til en 7. plass. Med 15 treff. Bjørnte går ut på åttende. Så det Dale og Sturla Holm Lægreid på, de da på 8., 9. og 10. Sjåstad Kristiansen på 12. Men det Johannes Tingnes Bø som leder, og Tarjei Bø nummer 5. Samuelsson nærmest Tingnes Bø, interessant. Svensken har gått så raskt på skien at han kan jo komme nærmere Johannes nå, inn mot siste stående skyting. Absolutt. Litt avhengig av løpsopplegget for de ulike. Ja. Samuelsson da. Bra serie at det her. Ja, mangler verdenscupseier Sebastian Samuelsson. Ja, hva? Spørsmålet om han takler press når han kommer inn nå da. Svensken såpass I støt at hvis han skal gjøre det en gang, så tror jeg dette en god dag. Han var godt inn på Johannes sitt der, har han ikke det? Ja, ikke mange sekunder nå. Ja, han gjør det, men han jobber for å gjøre det også. Ja, men... Ja, et par sekunder har han vel tatt inn. Det kan bli mer opp mot punktet, for nå har han inspirert svensken, Sebastian Samuelsson. Nevnt av Liv som en av de potensielle... Rivalene til Tingnes Bø I fremtiden. Han jo ikke så veldig gammel, selv om han har vært med I noen år nå, Samuelsson. Nei, han jo bare 23 år, så det klart han går inn I en veldig fin år nå som skiskytter. Han har startet sesongen bra med en pallplass. Han nummer to I verdenscupen sammenlagt, og nå han helt opp I ryggen på Johannes Tingnes Bø på den fjerde runden her på jaktstarten. Tre ganger på pallen, aldri vunnet renn, men se hvem som fortsatt ikke har gitt opp. Arne Pfeiffer og Jakob Fag, to veteraner. Og Tarjei Bø. Og Tarjei Bø, tre veteraner. Vidal og Jacquelin da. Ja, imponerende løp så langt av Jacquelin. Opp på 7. plass. Og husk han var nummer 39 ut fra start. Dale, Bjøntegård og Lægreid. Like bak der. Dale og Bjøntegård kom liksom ikke helt I posisjon til å kjempe om seieren her. Det hadde jo vært teoretisk mulig med fullt hus på den tredje skytingen. Nå tror jeg de må nøye seg med å kanskje kjempe om en, ja, kanskje en siste pallplass hvis de heldige. Han avhengig av en rask og god stående serie. Ja, og at det bommes litt. Ja. Fioma G. Ja, det brukbart. Han oppe på 15. plass fra start nummer 30, men vi hadde forventet mer av Quanta Fioma G denne sesongen. Og nå begynner faktisk tog å rulle for de som skal være med I verdenscupen sammenlagt og kjempe om seieren der. Da sparer man ikke på 15. plasser. Den standarden har Martin Fourcade og senere Johannes Tingnes Bø satt. Man må være helt der oppe I hvert eneste renn, og så kan man stryke 4 renn. Der ligger håpet for Fioma E, men han må I form ganske snart om han skal være med. Samuelsson, han har tatt inn resten og helt I rygg så godt som. Ja, kjørte knallhart ut på skytingen, fikk kontakt ganske kjapt da. Spennende om han kanskje har kjørt litt tøft inn her på denne runden her nå. Ja, den svenske selvtilliten I idrett når de først I dytten, den kjenner vi godt. Det litt vel overmodig det han driver med her, Sebbe. Sekunde bak Tingnes Bø altså. Tarjei har sjansen han også. Tenk hvis de to andre bommer, da plutselig Tarjei I posisjon til å vinne igjen. De to foran. Men skal vi se på treffprosenter på siste skyting her, så skal vi ikke se bort fra at Arne Pfeiffer kan vinne dette til slutt. Han utrolig sterk på siste stående skyting. Jeg har hatt en voldsom fremgang etter at han trøbler mange, mange år. Jeg tok en sammenligning med brødrene Bø her før rennet, bare for å se, og da altså Tarjei Bø nede på 69% på jaktstart, fellestart, siste skyting.
Johannes har 79% og Pfeiffer oppe på 92. Så det jo enorm forskjell, og Samuelsson ustabil, så hvem vet. Men her de to som ligger best an. Samuelsson hadde jo en treffprosent på 78 på stående I fjor da, ja. Så det var ikke mye bra I fjor. Skal det legges til at Tignes Bø sin statistikk litt ødelagt av en dårlig periode han hadde, så han sterk på siste stående han også, og har klart fullt hus der mange ganger, og det trenger han nå, skal han sikre seg sin seier nummer 50 I duell mot Sebastian Samuelsson. Får litt grann av vind her nå. Han må role seg litt. Hvilken taktikk? Og det blir en tøff siste runde hvis begge skyter fullt. Johannes bommer over. Og urolig nå. Nå han veldig urolig. Alle fem der vinner, treffer der. Dette åpent. Han treffer igjen, Johannes. Ja, Samuelsson klarer seg veldig bra. Og klarer seg med en runde, Samuelsson. Og bom høyre. Ja, da blir det ikke Tignes Bø mot Samuelsson. Da det Tarjei Bø som det norske hoppet her. Og så var det Pfeiffer da, med sine evner på siste stående. Står lenge nå, for det med skikkelig tøff vindkul her. Vanskelig forhold nå. Skal det bli svensk seier igjen her I Kontulakti? Ja, nå, nå bommer Pfeiffer. Bø står og står og står. Det bommes over hele linja. Hvem som skyter fullt her kan melde seg på I pallkampen. Tarjei. Sakte, men sikkert I gang. Takk for en runde. Bommer også Tarjei Bø. Da det helt åpent. Skal Sturla Holm Lægreid melde seg på I pallkampen. Han har tre nede nå, Sturla. Og det kan fort bli en pallplass om han skyter fullt. Fire. Og kom igjen, Sturla Holm Lægreid. Ja da, han skyter fullt. Og så går de inn I strafferunden, den ene etter den andre her. Men dit skal ikke Sturla Holm Lægreid. Nei, og Chakelær skjøter også fullt samtidig, men gjorde han ikke det? Nei, han forsvant inn I runden. Gjorde det, ja. Han forsvant inn I runden. Nei, Claude var det vel fullt, var ja, ikke? Claude, nå Claude ute. Claude ute, ja. Han hadde, de har litt rødt startnummer alle sammen I dag, ja, så jeg skjønner så forvirringen. Men det, men det Fabien Claude, og det hard kamp om disse pallplassene, for det Johannes Tignes Bø som jo kom seg gjennom disse strafferundene og heiv seg foran Claude og Lægreid. Og det første rekke de, men bak der kommer Jakob Fak, Vetle Sjåstad Kristiansen og Benedikt Doll. Og kanskje kan de også være med å kjempe om en pallplass. Det blir nok for langt opp for Fiomaye og Chaclet med 49 og 51 sekunder opp. Oi, for et siste skytingsdrama. Ja, det var voldsomme greier. Ja, her kommer to av de som hadde sjansen. Bjøntegård og Dale ute på 11. og 12. Tarjei ute på 13. med fem runder totalt. Og her Johannes. Jeg ser han bruker tid, han urolig. Vi ser at han ser, da tar han opp igjen, begynner på nytt. Veldig bra jobbing altså, det må jeg virkelig se. Ja. Og så det bra I gang her da. Ja, da var rivalsnakket I studio, ikke helt... Det var et ganske godt tema I dag, for det ble en duell mellom Samuelsson og Tignes Bø. Og Samuelsson, han avgjorde den, og jeg synes han imponerte, for han gikk på. Ja, da han kjørte skikkelig, men han har jobbet knallhart med skyting og hatt et bra løft. Se på ja Sturla, faktisk var et par meter bak hos meg I stad. Jo helt oppe I ryggen nå. Ja da. Spennende å se på han på en siste runde også. Det blir veldig interessant. Det muligheter for to norske på pallen, men det langt fra sikkert. Det som helt sikkert at Sebastian Samuelsson på vei mot sin første verdenscupseier. Med start nummer 18. Ja, det en sterk prestasjon. Ja, en voldsom prestasjon. Og har vært for lenge I sirkuset, men har hatt en fantastisk utvikling så langt I år. Oi, se på Sturla nå. Ja, lyst til å prøve seg her, Sturla Holm Lægreid. Vet hvor han må gjøre det. Det jo litt sånn trikk I denne løypa her. Ja, så det spørsmålet. Han brenner litt mye krutt nå. Det ung her nå. Ja, han, man kanskje bare skulle vente litt med trykket til. Har han glemt veggen? Han føler seg kanskje bra da. Ja. Tignes Bø bør vel bare prøve å henge på opp til toppen av veggen og så prøve å kjøre en langspurt derfra kanskje. Var jo veldig stiv på toppen på sprinten her da. Ja, slepp den en halv meter, men ja, det går fint. Det, der kjører den inn nedover ja, der. Det var jo bare en rutinert manøver, og hva kan Sjåstad Kristiansen få til? Har 10 sekunder opp til Johannes på plassen foran. Abisa Fak og Doll. Skytemessig bra løp av Jakob Fak. 19 treff. Men det går ikke helt fort nok I løypa. Så kommer de to franskmennene. Gode løp.
For all del, 8. og 9. plass med 30 og 39 på brystet. Bjøntegård, Dale. Har med seg rutinert Simon Eder, og så det Tarje Bø som et 12 bak. Det blir for dårlig skyting på disse tre der da. Ja, da vi spente på neste bilde I kampen om andre tredjeplassen. Her kommer først dagens vinner, Sebastian Samuelsson, 23 år gammel. Har ikke vunnet renn før, men nå han endelig der, og har jo sølv på den distansen fra Pyeongchang. Da hadde han startnummer 14, nå vinner han med startnummer 18. Og vi ser han samler fortsatt de tre da. Ja, med Johannes bakerst. Da det ikke en fordel å prøve å komme seg først på toppen her da. Ja, se på Jacques Allaire prøver nå å gå ut. Ja, for ikke å snakke om Claude. Nei, unnskyld. Claude det, ja. Tenker bare på Jacques Allaire. Ja, kjører på her nå. Ja, da, han har vært I tanken året før sesongen, men det en annen franskmann som dominerer. Claude har vært på pallen før, det husker vi fra Pokloka I fjor. Nå kjører franskmannen veldig kjører bra her. Veldig her. Han kjører vel rett ifra de norske. Han avgjør her kampen om andreplassen, franskmannen ser det ut til. Hvis ikke det stopper helt opp på toppen her da. Det var en sterk... Johannes tar seg sammen da. Ja. Nå I hvert fall I ferd med å sikre seg en pallplass her igjen, Johannes Tingnes Bø. Men kan klare å få kontakt på flata inn her, han jo veldig god på dette terrenget da. Det ikke så lenge igjen nå. Neida, men... Det tror jeg blir tøft. Her det klimrende av franskmannen. Og da blir det Sverige foran Frankrike. Ser det ut til, men I hvert fall Sverige helt på topp, og de har hatt et par fantastiske uker her I Kontiolahti for en sesongstart med Hanna Öberg som leder verdenscupen for damene, og så har de gått så raskt på ski, disse svenske gutta også, og nå Sebastian Samuelsson endelig øverst på pallen I et verdenscuprenn. Det en stor dag for Samuelsson, tar opp arven etter Bergmann og Ferri og tar sin første seier I karrieren med start nummer 18 på en jaktstart. Imponerende, og så det Claude som på pallen igjen, som han var I Pokljuka I fjor, eller forrige sesong. Og Johannes Tingnes Bø på pallen hver eneste gang, men det blir tredjeplass denne gangen. Sturla Holm Lægreid ikke leise for den mye omtalte fjerdeplassen. Det gikk vel kanskje litt taktisk feil, han kjørte så knallet rykk opp mot det første påfrengspunktet da. Brente mye krefter der. Kanskje, men var jublende glad for fjerdeplassen. Doll nummer 5, Fak nummer 6, Sjåstad Kristiansen. Flott løp opp til en sjuendeplass. Og så var det nesten for Jacques, men det stoppet litt der også på slutten. Dale nummer 9. Og så det Fiomaye nummer 10. Bjøntegård 11. Og Tarjei Bø. Hadde faktisk sjansen igjen etter en dårlig ligserie, men på den siste stående så ble det bom. Og da endte han på 12. plass. Ja, det var spennende. Ja, veldig spennende. Og Tuveiden hadde glemt hvor spennende skiskytting faktisk ikke glemte, men det var en solid vekker. Ja, så det Sturla Holm Lægreid som leverer med fullt ut på siste stående. De andre for dårlige, rett og slett. Kan ikke skyte bom på siste stående hvis du skulle være med å kjempe om en seier. Nei. Det var ikke to som Johannes gjorde det. Nei, Samuelsson skjøt en, men det holdt, og han skjøt raskt på den serien. Kanskje satt han Tines Bøl litt ut av spill der. Og med gnistrende langrennsform så var det ingen tvil, han gikk ut med den ledelsen etter siste skytting. Jeg har vel ventet litt på Samuelsson. Det har gått mye gjettord om han om treningsarbeid og alt mulig, så har det kommet til sesong, og så har han kanskje gått brukbart på ski, men akkurat det han leverer nå, det løftet han holdt på standplass, jo rett og slett imponerende. Ja, og så må vi jo si det at han kom veldig overraskende og tok dette OL-sølvet som vi har nevnt I 2018, og så har vi forventet at han liksom skal dominere og være med høyt oppe I verdenscupen I sesongene som har fulgt, men det har stoppet litt opp, men nå ser det ut til at han endelig har tatt det steget vi har ventet på. Han har jo blitt utfordret veldig hardt på den fysiske treningen da, av Ponce Loma, da, som har gjort at han kanskje enda skarpere der, pluss en knallgod jobb skytemessig, blant annet med
med et sterkt svensk lag på skyttesida. Ja, sterkt av Samuelsson. Sverige virkelig en skiskyttenasjon å regne med. Tarjei Bø hadde sjansen på siste stående til å bli med, men de norske må ta til takke med tredjeplass til Johannes Tingnes Bø, fjerde til Sturla Holm-Lægreid, sjuende til Sjåstad Kristiansen. 9, 11 og 12 på Dale Bjøntegård og Bø. Goes to Karol Dombrovski. 52, that's Anton Matikov today. 53 without a throw, yeah, 54 for a court from Belgium, 55 Sean Doherty from US. Yalin, yes, from Malin, and Sialet, easy to make a cool team. Yalin, yes, from Malin, and Sialet, 57, Yakub, certainly. Position 60 on the competition goes to Estonia for Karen Ernits.